Velkommen til printkurs. Takk for en fin messe. Vi har jo en time på oss, og så det er en liten utfordring å si noe fornuftig i løpet av bare en time når det kommer til print. Så vi får gå på en måte litt generelt gjennom det. Jeg kommer til å snakke litt om hvordan min workflow fungerer, hvordan jeg jobber med bilder som skal til print. Jeg bruker jo Lightroom først og fremst til å ha alle bildene mine der. Har forskjellige kataloger og den slags. Og så vil jeg gå gjennom også hvordan man enklest mulig får printa ut bildene sine, samtidig som du har full kontroll. På det kurset her så vil jeg snakke om Epson-printere. Canon har jo også noen printere, og det har tilsvarende programmer. Så for de som har Canon-printer, så vil jo veldig mye av det her være generelt. Som sagt, mitt navn er Kristoffer Næss. Jeg er produktansvarlig for fargestyring og print. Så er det noen som har spørsmål i etterkant og den slags, så kan du fint sende meg en e-post, så skal jeg svare på den. Jeg nevnte jo det at jeg vil snakke litt om min workflow. Og jeg har jo alle mine bilder kategorisert i forskjellige kataloger i Lightroom. Og der samler jeg egentlig bare råfilene mine og gjør forskjellige på en måte innstillinger på de bildene. Men jeg lagrer aldri filer i JPEG eller TIFF eller kjører en backup med JPEG og sånt. Jeg tar en backup på selve Lightroom-katalogen min. Og derfor ikke jeg lagrer bildene i for eksempel JPEG, er jo fordi at bildene mine skal i forskjellige outputs. Noe skal jeg sende på web, noe skal jeg bruke til print og vice versa. Sånn at når råfilen min ligger i Lightroom med de gjeldende korrigeringene, så kan jeg fint gjøre siste delen av bildet når det her skal ut til det formatet som er tiltenkt. Så hvis det skal til print, så eksporterer jeg det her rett til en printmodul. Og selvfølgelig kanskje gjør visse innstillinger tilpasset det i forkant. Veldig prinsipielt her så kan jeg også hente fram et testbilde fra Leica. Derfor jeg valgte bildet her er fordi at det er ganske kraftige rødfarger som du ser. Og det å få alle fargene i en råfil ut på papir, det er ikke alltid like enkelt. Forskjellige typer papir har forskjellige fargerom, så de går ulikt ut i fargerommet. Og det går også ulikt ned i sortnivå. Sånn at det bildet du ser på skjermen her, det trenger ikke nødvendigvis å se sånn ut når det her kommer ut på et valgt papir. Og da har vi heldigvis en del hjelpemidler som kan hjelpe oss i den prosessen for å optimalisere det bildet ut fra det papiret eller det media det her skal ut på. Jeg skarper aldri opp bildene mine i Lightroom før jeg skal sende det her til en eller annen output, om det skal til print eller skjerm eller hva det her skal brukes til. Så den biten lar jeg stå helt til sist. Og man ser jo ofte det at hvis man skal printe noe for andre, og det her skal printes forholdsvis stort, så må man interpolere, det vil si legge til piksler, for å gjøre bildet stort nok til at man kan printe det i en 1 meter ganger 70 eller tilsvarende. Og da gjør jo Photoshop en veldig god jobb med å interpolere bildet og legge til piksler, og det her skjer jo automatisk i Photoshop. Og hvis man da har i forkant skarpet opp bildet forholdsvis hardt, og så begynne å legge til piksler, så vil den oppskarpingen komme ganske tydelig fram, og i noen tilfeller ser det ganske skjemmende ut på printen. Så derfor venter jeg med oppskarping til jeg vet hvilken størrelse det bildet skal ut på.
Tilbake til det bildet her da, så jo det her et relativt vrient bilde å få ut på papir. Og det fordi at det du ser på den røde tonen oppe i bildet her, så den veldig, veldig kraftig. Og jeg vil vel regne med at en del medier, altså når jeg sier medier, så snakker jeg om forskjellige papirtyper, vil ha problemer med å få samme rødfarge ut. Så hvis den ikke klarer å gå så ut i fargerommet som det bildet viser, så vil jo selve den rødfargen her bli vesentlig blassere da. Men det finnes en veldig fin løsning å i hvert fall kontrollere det her før man sender bildet ut, så man vet hvordan det bildet vil se ut når jeg trykker print. Det aller første som viktig jo å ha en kalibrert skjerm. Det gjentar jeg med stadighet. Kalibreringsverktøy ligger fra 3000 kroner oppover. Hjemme så sitter jeg med en ISO-skjerm som jeg har flere profiler på. En til print, en til skjerm og den slags. Men man trenger ikke å gå opp til en skjerm til 16-18000. Har man en kalibrator og bruker det på en Mac-skjerm sånn som jeg har her, eller en vanlig PC-skjerm, så vil du få bedre resultater enn det du har til vanlig. Så det viktig å ha en kalibrert skjerm da, hvis man skal jobbe forholdsvis profesjonelt med print. Det har jo ikke jeg her nå. Den TV-en her har jeg ikke kalibrert, sånn at jeg kan ikke vite med sikkerhet hvordan fargene her representeres på papiret, men det er en ting jeg kan sjekke, og det jo rett og slett på hvordan det bildet her responderer på valgte papir da. Hvis det går i develop-modulen her nå, så finner du en liten hake her som heter soft-proofing. Og da ser du her oppe på profil, så dukker det opp en del valg. Og det jo de ICC-profilene til papiret. Og her kan du finne da alle ICC-profilene jeg har på maskinen. Før vi går videre da, så kan jeg nevne litt om hva en ICC-profil er. For hvert papir har jo en ICC-profil. Det jo rett og slett hva fargerommet til det mediet er. Og når man kjøper en Epson-maskin og installerer den, så følger jo alle ICC-profilene til Epson med. Det vil si at ICC-profilene installerer seg og legger seg i rett mappe, sånn at Lightroom og printerprogram kan hente opp det her og velge de Epson-papirene. Hvis jeg da ønsker å bruke tredjepartspapir, vi har veldig fine papir fra både Canson, Moab, du har Hanemühle, så det veldig mange fine papir der ute som ikke produsert av Canon eller Epson. De må man da gå inn og laste ned på produsenten sin hjemmeside, legge den i rett mappe. Det alltid forklart i en tekstfil som følger med. Og når du har rett ICC-profilene, så finner da både Lightroom, Photoshop, printerprogrammer og det du skulle ønske. De finner de profilene. Men i stedet for å ha hele det valget her, så ser du at jeg haker av de papirene som jeg bruker mest. Så jeg får opp en liten liste på det her. Siden dette er et bilde som går veldig langt ut i fargerommet, altså veldig dype rødfarger, så ser man det at på et vanlig Epson Luster-papir, som et utrolig godt papir som går dypt ned i sortnivå, som går langt ut i fargerommet og klarer å representere kraftige farger, så ser du fortsatt at den sliter litt med rødfargene her. For der kommer det opp et varsel. Her står det Destination Gamut Warning. Nå er det rødt på rødt her, men her ser jeg jo at der det lyser rødt her nå, oppå det andre røde, så vil jo det si at papiret ikke klarer å gå så langt ut.
Et løsterpapir er jo et veldig godt papir, så det klarer å håndtere veldig kraftige farger og store kontraster. Hvis jeg skulle valgt et matt papir, så ville nok det slite vesentlig mer med å gå ut i dybden i fargerommet. Matte papir har jo andre egenskaper, for eksempel det er ingen refleks hvis du skal henge det her opp, så på store bilder så er jo ofte matt papir et godt valg. Så slipper du refleksjoner fra vinduer og lamper og den slags. Og hvis jeg da skulle valgt det bildet her på et matt papir, la oss si Hanemühle Photorag, som er et fine art bomullspapir, så ser du at alt av det røde gir highlights. Da gir det en warning. Det vil jo si at det matte papiret har veldig store problemer med å gå så langt ut i dybden. Og det er veldig greit for meg å vite, både fordi at da kan jeg gjøre forskjellige valg av papir før jeg trykker print. Eller så må jeg da korrigere det bildet sånn at jeg vet hva som kommer ut av printeren. Så hvis det, her er det tydeligvis rødfargen som Hanemühle sitt matte papir sliter med. Og det kan jeg jo gjøre noe med å rett og slett gå ned på saturasjonen av det røde. Så lenger i saturasjonen jeg går ned, så ser du at her klarer jo papiret å håndtere rødfargen. Hvis jeg gjør endringer i softproofinga, så får jeg et valg om jeg skal lage en proofcopy. Da blir jo det bare en kopi av den andre fila. Da. Men hvis man da skulle se på forskjellen her, så er det jo, skal vi se, ta bort softproofinga, så er det to litt forskjellige bilder her nå. Og i den forbindelse på akkurat det bildet her, så ville jeg kanskje valgt et glossy papir som klarer å håndtere kraftigere farger. Det er en veldig sånn fin siste instans å bruke før man skal printe. Gjør en softproofing, velg det rette papiret, så tillegger du den profilen til fila. Hvis jeg går på et helt annet bilde, og her er det jo ikke like kraftige farger, er det mer diffuse farger. Så her kan jeg godt tenke at et matt papir vil gjøre seg veldig fint. Og det kan vi selvfølgelig bare teste. Hvis jeg går på softproofing her nå, slå på gammautvåning nok en gang. Så er det ingenting som gir varsel. Det vil si at på det bildet her, så kunne jeg fint printe det her på et matt papir, og få alle fargene med i printen. Når det kommer til det å printe bilder, så kan man jo bruke mange ulike software. Det er jo mange som bruker Lightroom. Du har jo den litt utdaterte Photoshop-driveren. Hvis jeg skal printe ut ett bilde, så velger jeg å bruke Epson Print Layout på Epson Printere. Det er et veldig lettvint program. Den gjør jobben veldig godt, og den fungerer også som en plugin i Photoshop og Lightroom. Så i stedet for å bruke Lightroom sin egen printmodul, som du finner her, så synes jeg at Epson Print Layout er egentlig et veldig fint og lettvint program. Så det er den jeg har lyst til å vise nå. Hvis du er fornøyd med bildet sånn som det er, så er det jo rett og slett bare å trykke export. I stedet for å lagre bildet på harddisken, som er det første valget som kommer opp, så finner du Epson Print Layout så lenge du har installert det programmet. Så finner du i en undermeny her.
Her kan du også legge til en automatisk oppskaping hvis du ikke har gjort det her på egen hånd. Sharpen for, glossy paper, amount love. Vi har jo forsøkt å gjort noen tester med å sett hvordan blir printen når du skarper det her opp på egen hånd i Photoshop, eller la Epson Print Layout-modulen gjøre en automatisk oppskarping. Det har vist seg at den automatiske oppskarpingen fungerer veldig fint, så er man usikker på det, så gjør den faktisk en veldig god jobb. Og den følger jo med hele veien når du skal printe, sånn at når du da setter en større størrelse, så vil automatisk oppskarpingen da følge med på det og gjøre en relativt god jobb da. Jeg slår av den her på det bildet her, for jeg regner med at her er det gjort oppskarping fra før. Dette er et testbilde fra Leica som jeg får tilsendt. Så det er ikke jeg som har tatt det bildet. Og da kommer bildet rett inn på Epson Print Layout. Den har jo tre hovedmenyer. Du har det som heter Printer Settings. Her velger man rett printer. Velger man rett papir. Og vi ble vel enige om å printe det her på et blankt papir. Og da er Luster et veldig fint standardpapir å bruke. Så her finner du på en måte alle settings som handler om hvilken printer som skal brukes, hvilken papir, hvilken størrelse papiret skal ha, og også om papiret er på rull eller vanlig ark og den slags. Går man lenger ned, så finner man en ny meny, den heter Layout Settings. Der kan man jo justere bildet ut fra det valgte størrelsen man har satt. Så her kan man jo også bare taste inn, så følger det med seg, 220. Så det ser bra ut. Her finner du også mange andre valg som jeg ikke har så veldig god tid til å gå inn på nå. Standard er jo rett og slett ett bilde på arket. Så setter du størrelser og endrer bilder som du ønsker der. Men du har også en panoramamodul som de som vil printe panorama på rull, som er veldig enkel. Gallery Wrap betyr jo, det er jo den innstillingen hvis du printer på canvas og skal ha det her på blindrammet. Så vil det også dukke opp brettekanter og sånt. Template er jo rett og slett, her kan du legge inn flere bilder på et ark, og du kan også lage egne templates her nede. Hvis du skal lage bøker og sånne ting, så er det veldig fint, for da kan du lage forskjellige bokser i ulike størrelser og bare laste inn flere bilder på et ark. Men vi skal ha ut ett bilde på et ark. Og den siste menyen, den går jo på det som heter color settings, eller fargestyring da, kan vi si. Og som nevnt, så må man jo bruke en ICC-profil. Når man har valgt medietypen her oppe, Epson Premium Luster, så vil jo den legge seg på autoselekt her og finne den ICC-profilen. En ting som er viktig før jeg printer, det er jo å rett og slett sjekke at dysene er åpne, det ikke er noe tette dyser. Er det tette dyser, så klarer ikke printeren å levere nok farger, og da vil det se feil ut. Så jeg går på det som heter Maintenance. Meny, skal vi se. Maintenance, Print Head Nozzle Check, og Start. Da setter jeg bare en helt vanlig kopipapir inni. Nå trenger jeg ikke å bruke noe dyrt fotopapir på det.
Hvis printeren har stått noen dager, så er det lurt å gjøre en sånn nozzle-sjekk. Og jeg har vel en sånn, jeg hadde i hvert fall en rutine på å kjøre en nozzle-sjekk hver uke, hver mandagsmorgen. For da holder du også printeren i sving. Sånn at alt av dyser og slanger og sånt, så blir det bevegelse i blekket. Og da sparer man også litt penger på det her med rens, for begynner man å rense det skrivehodet, så bruker man noe blekk på det. Og her ser jeg at det er forholdsvis fint, men det er litt grann opphold i de stripene på grått. Så jeg tar og gjør en rens her. Sånn at det blir 100%. Printeren har vel stått en to ukers tid, så jeg regnet vel med at det var noe opphold i de strekene. Er det noen spørsmål fra salen så langt? Eller er det forholdsvis greit? Det kommer litt an på. For det at hvis jeg skal gjøre en veldig viktig jobb, for la oss si printe til en utstilling og sånt, så går jeg inn i Photoshop og så setter rett størrelse, setter rett DPI, gjør en oppskarping. For litt enklere type bilder, så passer jeg på en måte ikke, så langt det lar seg gjøre, så passer jeg på å ikke gå under 220 dpi da. Det kommer litt selvfølgelig an på bildet. Her nede så ser man hvilken dpi Epson Print Layout skriver det bildet her ut i. Så Epson Print Layout er forholdsvis enkelt. Jeg setter en størrelse, den viser DPI-en her. Og her står det 549. Så lenge det er over 220, så er jeg fornøyd, egentlig. Er det her til en veldig viktig utstilling, så setter jeg DPI-en og størrelse og gjør oppskarping. Skal vi se om printeren begynner å bli klar? Ja, litt grann igjen. Det som jeg synes er veldig interessant nå, mens den her står og renser seg, så kan jeg fortelle litt om den nye generasjonen Epson-printere også. De har kommet med to nye versjoner, bordmodeller. Dette er en P700, altså en A3-printer. Og så kommer det en A2-printer nå, rett rundt hjørnet. Den er lansert, men vi har ikke fått den på lager enda. Den heter P900. Regner med at den dukker opp i løpet av oktober måned på lager. Og det er egentlig den samme printeren, bortsett fra at den er litt større, og printer opp til A2. De har jo rulladapter bak. Tidligere så måtte man jo kjøpe det i tillegg, mens her er det implementert i selve printeren. Så den tar både rull, den tar vanlig ark, og den tar også de stive posterboards, altså litt stivere pappplater, som du må da føre inn i forhånd. Så dette er en profesjonell printer. Den bruker det vi kaller mineralsk blekk. Så denne klarer det vi kaller galleristandard. Gichelet-print, fine art-foto. Og det kommer av at den bruker mineralsk blekk, og ikke syntetisk blekk, sånn som rimeligere printere gjør. Da vil jo holdbarheten i blekket vare i mange generasjoner. Godt over 100 år. Noen sier 200 år. Hvem som har rett, det får vi se. Men hvis du da printer også på syrefritt fine art-papir, så har man jo et bilde som ikke vil nedgraderes i kvalitet i løpet av 100-150 år. Så de som printer til utstilling, de bør jo absolutt vurdere å printe på syrefritt papir. Da vil jo også produkter man leverer fra seg ha en høyere verdi, tenker jeg. Det som er interessant her nå er jo at du får full
kontakt med printeren også fra telefon eller nettbrett. Så her kan man fint laste ned det som heter Epson Print Layout også på nettbrettet sitt eller mobilen sin. Skal vi ta og hente opp den? Så den vil jo på en måte oppføre seg helt likt. Det er de samme valgene. Der er det printer settings, layout settings og color settings. Og det er veldig effektivt. Hvis man skal printe ut bilder fra mobilen, så kan man bare ha Epson Print Layout her, og så printer man ut på akkurat samme måte, med full fargestyring. Bare kjøre ut en ny nozzle. Da har printeren fått seg en rens, og da er den helt som den skal være. Nå har jeg valgt et Epson Premium Lusterpapir i A4. Det har jeg satt ned, så da er det egentlig bare for meg å trykke print. Da. Det som også er veldig fint med Epson Print Layout er jo hvis dere bruker visse papirtyper forholdsvis ofte, så kan man fint lagre de settingsene her som en preset. Og da blir det ett trykk, og så er det print. Og det finner du her oppe. Så her har jeg da valgt de valgene jeg trenger. Og da kan jeg bare save den preseten. Trykker pluss her. Epson Luster A4. Og da har jeg den settinga til neste gang. Det kan jeg fint overstyre hvis det skal overstyre størrelse eller hvor stort bildet skal være og sånt på formatet, så kan jeg fint overstyre det, men da har jeg gjort alle de valgene som jeg ikke trenger å endre på. Jeg skal nevne at Canon også har jo et tilsvarende program som heter Print Studio Pro, som oppfører seg på samme måte. Men det er veldig hensiktsmessig å sitte og jobbe i Lightroom og ha kontroll på bildene der, for det, da har du hele historikken på bildet. Du kjører da det ene bildet ut direkte ut i Epson Print Layout. Og da er det en veldig enkel jobb å få ut en utskrift på en kort tid. Da. Jeg vet ikke om noen har et fint bilde på telefonen sin, eller så kan jeg se om jeg finner det på min. Bare for å se hvor enkelt det her kan gjøres. Skal vi se. Da bare fant et bilde, trykker på AirDrop, dukker det opp her, godtar jeg den.
Og da fant jeg bildet her nede. Velger vi det. Og da har jeg bildet direkte på iPaden min. Her klarte jo løftepapiret å få fram ganske tydelig de rødfargene her. Jeg kan også kjøre ut et matt papir, for det er litt sånn interessant å se de ulike kvalitetene papiret gjør på samme bilde. Når det kommer til matte papirtyper, og da snakker vi om syrefrie bomullspapir, så har de fleste produsenter et helt sånn standardisert matt papir, som ofte har en veldig sånn fin overflate. De ofte heter smooth. Men du får også veldig mye matt papir med forskjellig tekstur på seg. Og hvis man begynner å se på tredjepartspapir, som Kanson, Hanemühle, så har de et veldig stort utvalg. Og det er jo fordi at det er jo papirprodusenter som også lager kunstpapir til både trykk, tegning, akvarell og den slags. Og det har de også da produsert for print. Så det er de samme papirene som brukes, bortsett fra at de har fått et egen emulsjon på toppen, som gjør at man da kan printe ut på samme type papir. Der har man et veldig stort utvalg. Epson har det som heter Fine Art Cotton. Det kommer i fire versjoner. Det heter Fine Art Cotton Smooth i både Bright og Natural. Natural er jo litt mer mot off-white, altså den rene bomullsfargen. Og så kan du få i Bright, som da er bleka og helt hvitt. De gangene jeg gjør et valg der, er jo hvis jeg skal ta bilder av en isbre, snølandskap, kanskje en brudekjole som bør være hvit, så kan jeg med fordel bruke Bright. Selv jobber jeg mye med portretter og mye sort-hvitt, og da liker jeg at det er en liten varmtone i bildet. Da velger jeg Natural. Det er ikke veldig stor forskjell på det når du ser det under en vanlig lampe, men tar du det ut i dagslys, eller ha en dagslyslampe, så ser du distinkte forskjeller i hvitbasen på papiret. Så hvert papir har jo ulik hvitbase, fargerom, sortnivå, og det er jo veldig mange valg. Sånn at det lønner seg å finne et sånn standardpapir man blir kjent med, og kan fordel være et vanlig standard printpapir. For skal man printe alt på kunstpapir, så blir det fort en kostbar affære. Men bli kjent med et papir først, og så finnes det jo sånne prøvepakker, sånne testpakker fra alle leverandørene. Man kan teste de ulike, så er det med ett eller to papir, eller ett av to eksemplarer av hvert papir. Så hvis man da kjøper seg en sånn testpakke, kjører det samme bildet ut på alle papirene, så finner man forhåpentligvis noe som passer det man jobber med. Men vi kan jo printe ut det samme bildet som vi printet her på et matt papir med litt struktur, bare for å vise hvilken total forskjell egentlig, hvilken ulik opplevelse det gir når det her er kommet på trykk. Så er det alltid litt sånn vrient, så når man har åpnet og lukket eska noen par ganger, hvilken side skal det printes på? Jeg har et lite tips. Litt fuktighet på fingeren, så kjenner man hvor emulsjonen sitter. Der det er litt sticky, det er der den skal printes på. Ja, her er bildet sendt fra mobilen, rett fra mobilen, ut på utskrift, akkurat samme måte.
Så det er veldig fint hvis man har en printer, og de fleste har vel et nettbrett i dag, så er det en veldig lettvint løsning å få utskriften ut på. Skal vi se, her må vi velge et annet type papir, og da går vi på. Skal vi se om vi finner det her. Fine Art Matte. Tidligere printere var jo konstruert sånn at hvis du printet på blankt papir, og så printet du på mattpapir etterpå, så måtte den skifte blekk, måtte tømme alt som var i dyser og slanger. For det er en sortfarge til blankpapir og en sortpatron til mattpapir. Nå har jo de egne kanaler, så man slipper å vente på at det her skal renses. Og man sparer også vesentlig mye blekkostnader med det. Er det noen spørsmål rundt forskjellige papir og den slags? Jeg kan jo nevne litt om det. Jeg deler opp papir i to bolker. Du har det som er vanlig standard fotopapir, eller forbrukspapir, som jeg kan si. Og det er jo veldig fine papir, men det er ikke like holdbare. Det vil si at du henger det i solveggen i 30 år, så vil det bli gulere med tiden på grunn av UV-lys fra sola. Så hvis jeg skulle gjort en utstilling, så ville jeg valgt syrefritt kunstpapir. Men til hverdags så er det veldig mye fine standardpapirer der ute. Alt fra vanlig mattepapir, da er jo de med standard cellulosefiber. Og der er det jo syre i som gjør at bildet blir gulere med tiden. Og så har du mange ulike typer glossy, fra helt glossy til da, det vi kaller løster, som har en liten struktur på seg, men er fortsatt en blank overflate. Da. Det som er fint med den lille strukturen i løsterpapir, noen kaller det perlepapir eller pearl, Epson sier løster, går for det samme, det er jo at du får ikke noe fingermerke, sånn som du får helt glossy papir. Og du får ikke like mye refleksjoner. Så for sånn standardpapir så er det løster jeg bruker. Og det får du både fra Canon, Epson og alle tredjepartsprodusenter. Hvis jeg går over til fine art papir, så finnes det et utall ulike typer. Du har jo matte kunstpapir, og du har blanke kunstpapir. Mye av de blanke kunstpapirene, det er det vi kaller baryttpapir i dag. De er jo ofte det samme papiret som de matte papirtypene, bortsett fra at de har fått et lag på toppen som gir en mer glossy overflate. Og da vil det også gå lenger ut i fargerom og dypere ned sort enn det vanlige matte papiret klarer. Så det er sånne valg man bør tenke litt på. Og hva er det som passer deres bilder? Er det for eksempel et veldig godt landskapsbilde, så har det ofte veldig kraftige blåfarger, kraftige grønnfarger. Da kan du med fordel velge et papir med blank overflate. Kan du sende det her rundt? Det er jo to ulike, på en måte. Man får jo to ulike følelser av det bildet, vil jeg påstå. Ja. Hva tenker du på? Jeg har også sett den på skjermen nå. Er det noen sammenligningsgrunnlag her, eller blir det helt galt?
det er vanskelig å vise bildet på en TV som ikke er kalibrert, men det her er jo da selve utgangspunktet. Det som jeg synes også er spennende, som har kommet nå med ny teknologi, det er noe Epson kaller Black Enhanced Overcoat. Det er noe tilsvarende som Canon har hatt tidligere. Det er jo den, de har en egen patron som heter Black Optimizer. Og Epson bruker den lyseste gråtonen og legger et tynt lag over det der det er helt sort for å komme enda dypere ned i sortnivå. Så hvis jeg skal finne et bilde med litt sort i, for eksempel det der, kan jeg, skal jeg ta og gjøre det enda litt sortere. Vi gjør sånn. Det her er et helt glossy papir, for det at det eneste effekten det gir, det er når du bruker helt glossy papir. Den er helt blank, uten noe struktur. Da vil man kunne få en enda dypere sort tone med å bruke det vi kaller Black Enhanced Overcoat. Så når jeg valgte da Epson Premium Glossy her oppe, så dukker det automatisk opp en tekstboks der jeg kan hake av Black Enhanced Overcoat. Og det den gjør, det er rett og slett legge et tynt lag med lys grått på toppen av det sorte for å få en liksom tredimensjonal effekt, som gjør at sorten oppleves enda dypere da. Sånn at på en måte budskapet her er jo at ditt bilde kan se eller kan gi en helt annen opplevelse utifra hvilken papir dere velger. Og det er ofte der den hemmeligheten ligger, å finne det rette papiret som fungerer veldig godt til akkurat ditt bilde. Ja. Så har man bare papir versus 100, og så tenker jeg at det er noe mellom på tidsdagen litt ut på 100, og hvor lenge kan man regne med et sånt bilde man henger på veggen? Det er et vanskelig spørsmål, for jo mer lys det får fra sol og sånne ting, jo raskere begynner jo nedgraderingen. 10, 20, 30 år, så begynner det å bli forholdsvis gult da. Så hvis man har solgt et bilde, så vil man jo at det skal vedvare over lengre tid. Men til privat bruk, hvor man kan ha noen skiftbilde og ha litt mye skiftbilde, så er det jo noen kvaliteter. Ja, kvaliteten blir veldig god, og det er jo mye av de standardpapirene, eller forbrukspapirene, som klarer vel så godt i sortnivå og fargerom og den slags. Så det er egentlig først og fremst på holdbarhet. Så det er sjelden jeg sitter og printer syrefrie papirer til, som skal på kjøleskapsdøra og sånne ting. Det kan jeg bruke helt vanlig papir på. Og det er veldig stort utvalg der også. Jeg nevnte jo litt i stad at skjermkalibrering er jo forholdsvis viktig. Det er veldig viktig hvis du skal ha 100% kontroll.
for det. Og alle skjermer vil jo begynne å vise feil farger etter hvert. Du har jo fargekanaler som taper seg ulikt. Det vil si at skjermen har en tendens til å bli blåere og blåere over tid. Og når man da gjør en kalibrering av skjermen, så løfter den opp fargekanalene til et nullpunkt igjen, og hever lyset opp til der det skal være. Og de som er så heldige som å ha en god fotoskjerm, så har den alltid en matt overflate som ikke gir refleksjoner. Hos Foto.no så leverer vi jo alt av ISO-skjermer, som er et utrolig viktig verktøy. Og da bruker man jo softwaren i skjermen. Det er det vi kaller en hardware-kalibrert skjerm, så da kalibrerer du ikke selve skjermkortet på for eksempel min MacBook, sånn som jeg ville gjort hvis jeg kalibrerer skjermen i MacBooken, men jeg kalibrerer selve skjermen. Det vil si at hvis jeg tar med meg skjermen, setter den et annet sted, noen andre plugger seg på, så er den fortsatt kalibrert. Jeg nevnte jo litt også at jeg har jo flere profiler på den skjermen. Så jeg har en helt standardisert kalibrering her. Det er jo 6500 Kelvin, 120 candela i luminans. Det er standard. Men jeg har lagd en egen profil som jeg synes passer vesentlig bedre for print. Og den har jeg gjort litt varmere. Den er på 5500 Kelvin. Og da har jeg også satt ned lysstyrken til 80 candela i luminans. Det er sånne valg du får i alle kalibreringssoftwarene. Derfor jeg har gjort det er fordi at når du ser et bilde på skjermen, så er det et bakgrunnsbelyst bilde. Samme som å se bilde, eller et dias opp mot sola. Mens en print er jo reflektert lys. Og i dagens hjem så har vi ofte pærer som er rundt 5500 Kelvin. Og når jeg da har satt ned luminans til 80 og gjort skjermen litt varmere, så stemmer det veldig godt overens med hvordan bildet oppleves når jeg henger det på veggen i stua, for eksempel. På en ISO-skjerm så kan man hele tiden flippe mellom de ulike profilene når man jobber. Så normalt sett så har jeg en standard skjermkalibrering, men jeg kan gå over til print for å sjekke, blir bildet kanskje litt for varmt? Skal jeg gjøre det litt kjøligere? Eller skal jeg heve lysstyrken litt grann? Og det er derfor jeg på en måte ikke lager en ferdig JPEG. Jeg gjør de innstillingene for den printen, og så sender det ut i printa. Jeg tar sender rundt bildet her, der vi har lagt på Black Enhanced Overcoat. Så den skal jo gå dypere ned i sort enn andre papirer da. Det var helt glossy papir? Det er helt glossy papir. Og det er det funker best på. Jeg har prøvd på løster, men på grunn av den strukturen i papiret, så vil ikke det gi den samme effekten. Det er et helt hvitt papir. Det er det som heter Epson Premium Glossy. Men det var noen fra salen som hadde med seg et bilde. Så vi kan jo ta en titt på hva vi skulle gjort med det bildet. Den ligger vel da. Jeg er litt tilbøyelig i hvert fall for å teste ut det bildet her, som jeg synes er litt spennende, på akkurat det samme papiret, for det at det er veldig mye sort i det. Så dette tror jeg kan bli et veldig spennende bilde.
Og for det er en veldig dype rødfarge og blåfarge, så ville jeg nok valgt et blankt papir. Og det kan man også se på softproofing. Hvis det går nå her på et matt papir, Hanemühle Photorag, så lyser det varsel over hele der, rødt og oransje der. Så det ville jo ikke vært et godt valg for det bildet her. Da måtte jeg gå ned i saturasjon for å få kontroll på hva som kommer ut. Hvis du da velger det glossy papiret, det må jeg vel finne her et sted. Så vil det fortsatt slite med rødfargene, for det er såpass dype. Vi kan se om vi kan gå ned litt på det. Det eneste som skjer er jo at den ikke klarer å få fram så dyp rødfarge. Printen vil bli fin, men den gir bare rett og slett et varsel på at det er begrensninger i fila, så at den ikke klarer å reprodusere nok rødt. Bare se om det er fortsatt innenfor her. Vi prøver den. Har du gjort oppskarping og sånn, eller? Nei, det er helt råfylle. Det er jeg bare legger på en automatisk oppskarping her, legger den på low, det er jo ikke så mye å skarpe opp, det er jo egentlig overganger, så egentlig er det litt unødvendig. Ta den bort. Og da velger jeg også Black Enhanced. Og mens den her printer nå, så kan vi også se, nå er jeg inne i softproofing mode, og så har jeg nå fjernet selve den warningen. Skal jeg ta bort, skal vi se. For hvis jeg skulle velge nå et matt papir, så hvis du følger med på skjermen, så ser du at det blir mye blassere. Og det er jo fordi at et matt papir ikke går like dypt ned i sort. Det kan hende den overdriver litt den matte effekten. Det har jeg nok opplevd i den softproofing-modulen. Men det er en veldig fin pekepinn på å se at det gir meg i hvert fall en tilbøyelighet for å bruke mer blanke ark på et sånt bilde. Skal vi hente inn et, jeg synes også de blå her er litt interessant, for det kan hende at et matt papir klarer å printe på det bildet her. Så hvis vi nå går fra et løstepapir over på Fine Art Matt, så ser du at bildet endrer seg litt. Det får ikke like mye kontraster i bildet, men et matt kunstpapir har heller ikke noe problem med å få ut de, for det er litt mer diffuse toner. Og i den forbindelse så ville jeg kanskje valgt et matt papir. Det hvite er jo alt for hvite, men det er ikke uten noe. Nei.
Det kan vi med fordel gjøre. Da får vi litt med tekstur i hvert fall. Kan vi se om den... Ja. Så den også vil jo gå fint innenfor et mattpapir. Da trykker jeg export, finner Epson Print Layout. Epson Art Matte. En ting som jeg ikke har nevnt, det er jo hvis man bruker tredjepartspapir og skal velge det, så er det jo slik at Epson kjenner jo ikke til alle de tredjepartspapirene, så du må velge en medietype fra Epson. Og det står alltid i fila når du laster ned ICC-profiler fra Hanemühle, Kanson, whatever, at du må bruke en Epson-medietype. Men da må du enten finne rette ICC-profilen her, først sette den medietypen som Hanemühle krever. Og så kan du gå ned her og finne Hanemühle sine ICC-profiler. En bedre måte å gjøre det på er å lage sin egen medietype. Da har man det valget fremover. Det er rett og slett Edit Custom Media. Og hvis jeg tar et eksempel som jeg kommer på, Hanemühle sin fotorag Baryt, så vet jeg at den bruker Luster som medietype. Og så dedikerer jeg rett ICC-profil. Da finner jeg den her. Fine Art Baryta. Jeg skal ha fotorag Baryta. Den har jeg der. Og da skriver jeg bare den her sånn. Epson, jeg skal skrive Hanemühle, beklager. Da finner jeg det papiret her nede. Og da ser du nede i Color Settings at den automatisk velger Hanemühle sin ICC-profil. Her har vi det bildet ditt med da Black Enhanced Overcoat, så nå har vi gjort det så dypt vi kan få det sort nivået da. Det var vel det tiden vi hadde til rådighet. Vi kunne jo snakke flere timer om det her, men er det noen spørsmål videre, så har dere min e-post. Kan jeg se om jeg får den opp på skjermen? Skal vi se. PowerPoint. Så har vi noen spørsmål, så send meg gjerne en mail, så skal jeg svare på det så godt det lar seg gjøre. Det er jo på en måte begrenset hva vi rekker på en time, men det er i hvert fall her jeg ville starte hvis du har kjøpt en printer. Og prøve litt forskjellig papir, bli kjent med ulike medier, for det er jo veldig morsomt å få bildene sine ut.
på ordentlig papir og få hengt opp, få hatt en utstilling og sånne ting da. Så takk for meg. God helg.